For mange år tilbake så hadde jeg ett stort spørsmål. Og det var, har mamma spist middag I dag? Grunnen til det at mamma har demens og ikke husker sånne ting. Men for meg som pårørende å vite om hun har spist eller ikke, det skikkelig viktig. Derfor så lagde jeg Jodacare, som gjør samhandling mellom meg som pårørende og helsepersonell super enkelt for dem og for meg og selvfølgelig for mamma. Jodacare et teknologiselskap som lager produkter som skal skape bedre samhandling I helsetjenesten og mellom pårørende og helsetjenesten. Og det gjør vi I Jodacare på smarttelefoner og nettbrett og Jodapro ved bruk av hodekamera som gjør at man kan ha hendene fri. Effekten av bruken av Jodacare og Jodapro vil skape trygghet for den økende eldre befolkningen vi får, og det vil øke tryggheten for en person som jobber I helse I dag. Og selvfølgelig for mamma.